Vi lever i en verden i kontinuerlig endring. Og vi jobber nå på måter som vi neppe kunne se for oss for noen år tilbake. Samtidig ser vi at kravene for å lykkes har blitt vesentlig tøffere. Det er høyere krav til effektivitet, fleksibilitet, tilgjengelighet og ikke minst lønnsomhet. Og da blir det helt avgjørende hvordan du bruker tiden din. Og det er derfor vi er her. Vi er Norges største leverandør av forbruksvarer til privat og offentlig sektor. En landsdekkende kjede med lokale grossister, et enormt sortiment og unik tilgjengelighet. Vi er alt du trenger på ett sted, og vi kan din bransje. Vi er sykepleiere, husøkonomer og kokker. Vi er emballasjespesialister, renholdere og interiørarkitekter. Vi er over 200 fagspesialister som brenner for faget vårt, og som hele tiden yter deg lille ekstra for å gjøre din arbeidsdag enklere. Og jo mer du utfordrer oss, jo bedre løsninger finner vi sammen. Bruk tiden din på det som betyr noe for deg, så kan vi ta oss av alt det andre. For lykkes du, så lykkes vi.